Stavanger, the most beautiful city. Værmeldingen sier at det skal være sol i Stavanger i dag. Men erfaringen fra oss som har bodd en stund i Stavanger vet at det er like fjern som å tro på Gud. Da kommer det å være grått vær og regn og surt i hele, og sikkert i morgen også. Men vi kan jo håpe på en snarlig løsning. Men jeg ser hvor grått og trist. Ikke tro på at det blir bra vær i morgen. Jeg har ingen tro på det. Men vi håper på at det skal bli bra vær i Stavanger til slutt. Ha en riktig, riktig god søndag i tåkehavet og regnværet. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Sa at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hedenskap! Og det er hedenskap! Hedenskap holdt ut! Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Da var det sånn de jobbet under krigen nå, for å finne disse her sabotørene. Hedenskap holdt ut! If you don't have any art, you're pretty much lost. Vetenskap fullt ut uten å fødselen til. Ikke mer sukkertøy og ikke mer lade, sleng ikke gulrot.